Hva er inntrykket så langt? Veldig bra bil, veldig bra mobilitet, høy beskyttelse og sikkert kjøretøy for våre menn. Vi menn så pleier vi alltid å teste bilene og gi litt subjektive oppfatninger her sånn, og en av kriteriene er hvordan man opplever kvaliteten i bilen. Hva synes du om Fiat? Jeg synes Fiat er veldig bra nå. Terningkast 5.